Ja, det er greit, bare så vi... Stil til den blenderen her, hva faen? Nei, det jo den jeg prøver på. Det ikke sikkert jeg trenger flash. Ja, for det blir en ringer på. Ja, bra ut nå. Ja, greit. Nei, jeg må stå høyde meg. Hæ? Bra ut nå, sånn. Nå tror jeg kanskje du kan stå full auto, så tror jeg kanskje den vil justere seg tilbake. Jeg ikke helt sikker på akkurat den her. Jeg skal være skråsikker, altså. Følg med litt på det, hvertfall. Altså, den... Jeg får liksom ikke justere den. Der. Jo, der ikke sant. Da har du en trunk, der har jeg manuelt. Ja. Ok, da må jeg gå i stedet meg. Flott, jeg. Du skjønner at jeg går innsiden, vi går live om 30 sekunder. Jeg har fått lov, altså, av departementet. Det bare noe å si. Du aldri brukte det. Det kan bli med, da. Det sånn du ser ut, da. Sånn det. Hvor mye vinner Tottenham på søndag? 4-1. Åh, men da blir tabeltopp, da. Ja. Synes du du kvarterer noe mindre? Takk. Hvis dere sier fra at jeg på vei, så kan vi overholde med det. Har du betekt litt lenger inn, eller? Ja. Ja, det det som skal skje her nå. Vi venter Bård Hoksrud inn hvert øyeblikk. Og her står Jon Georg Dale, den avtroppende landbruksministeren, som nå skal skifte beite og dra over i samferdselsdepartementet, hvor det enda flere milliarder å leke med. Ved siden av han står også hele toppembedsverket i dette departementet, som da styrer det som har med landbruk og mat her å gjøre. Vi kommer til å spørre Bård Hoksrud litt om begge deler når han dukker opp. Men vi kan jo slenge inn et spørsmål til Jon Georg Dale, og så er det trist da. Hvorfor låter dette departementet? Ja, dette har vært et utrolig flott departement du har startet for i litt over 2,5 år. Så jeg gleder meg til nye oppgaver, men ingen tvil om at vi modige også å forlate så mange flinke folk som jobber for at vi skal ha aktivitet i distriktene. Tror du de kommer til å si det samme om deg? Det gjenstår å se. De er flinke til å holde på hemmeligheten i dette departementet. Vi venter nå at Bjørn Hoksrud skal komme hvert øyeblikk. Han blir tatt imot av departementsråden selv, som står der ute, Leif Korssell, som vi kjenner fra jordbruksoppgjørene. Det mannen som sitter med alvorlig mine og forteller at det veldig lite penger å dele ut til bønder hvert år. Og så kommer vi tilbake og sier etter å ha delt ut penger at det vel fortjent og at det har vært gode forhandlinger. Jon Georg, hva kommer du til å savne mest med akkurat dette området? Du har jo vært veldig opptatt av beiteområder og få beita ned litt rundt i dette landet. Har du fortalt dette til Bård Hoksrud? Ja, det har jeg gjort. Også det kommer til å savne aller mest, tror jeg. Det er møte med folk ute, hjemme på tunet, inne i fjøsen eller ute i skogen. Det har gitt eventyrlig mye læring, og det har gitt utrolig mange gode inntrykk som er både med form av politikken, så det det er mest takknemlig av å få at vår med på disse 2,5. Har du forklart noen forskjell på en talesøv og en spelsøv? Det tipper jeg han klarer å lære seg, og jeg har hengt opp plakat i den her borte, sånn at i tilfelle de ikke er på plass, så blir det ganske raskt.
Du abonnerer jo på denne semi-katalogen med bilder av alle de fine værene rundt omkring foran et abonnement i år, Det håper jeg departementet stiller opp med, men sitt så skal han få låne min når det ferdig. Kan vi trekke litt tilbake slik at vi får god plass til å jobbe her? Bård Hoksrud her, den nye statsråden i Landbruks- og matdepartementet. Ikke trekk med meg nå. Hei. Hallo. Hallo. Velkommen til Landbruks- og matdepartementet. Du har jo vært her før på besøk, men det veldig kjekt for meg å få ønske deg velkommen hit. I dette departementet her jobber vi for interessene til de som bor, lever og virker i norske distrikt. Den jobben du nå overtaker er derfor en tung ansvar du også overtaker, men jeg er jo helt sikker på at du er typen til å finne din egen måte å gjøre det på. Og fortsette den verdiskapningen, legge til rett for den verdiskapningen som nå skjer i jordbruk og i skogbruk og i reindrift av mange andre de sektorene du nå prøver å bli enda bedre kjent med. Du kan glede deg, i dette departementet er det fantastisk flinke folk, ute før du møter folk som har hendene i jorda bokstavlig talt. Du kan glede deg til mange trivelige reiser, og jeg setter også igjen statssekretæren min gjennom disse årene, Hanne Blåfjelldal. Og jeg er helt sikker på å komme til å hjelpe deg på veien, slik hun gjorde med meg når jeg overtok her. Så gratulerer med ny jobb. Velkommen hit. Og dette er et av fordepartementet er skikkelig nøkkelig. Hvem sitt stabber vi er til ålderen fra, er det ingen som vet. Men vi kan jo ha dikt opp en historie om det etter hvert. Velkommen hit, og gratulerer. Og så en blomst. Tusen hjertelig. Tusen takk, Monger. Jeg er veldig ydmyk som har fått muligheten til å få lov å bli landbruks- og matminister. Jeg vet at du har gjort en fantastisk jobb. Du har vært opptatt av å få unge mennesker inn i landbruket. Og det ser man nå at det er engasjement, og det er vilje, og man satser i landbruket. Og det er fantastisk bra, og det håper jeg at jeg skal fortsette å bidra til, sånn at vi får enda flere som ønsker å satse både i landbruket og i næringen rundt landbruket. Og så er jeg jo glad for at man har fått på plass en avtale rundt tørken som har vært i sommer, med 300 friske millioner. Det er sikkert mange som diskuterer det, men jeg synes det er veldig bra. Jeg synes det er kjempebra at organisasjonen også er veldig fornøyd med det. Og så er jeg glad i mat, det er jo ikke vanskelig å se. Så derfor er det å jobbe med mat og matproduksjon, og vi har fantastisk matkvalitet i Norge. Fantastisk mange som lager lokal matproduksjon. Og lager nydelig mat, og det gleder jeg meg til, at vi skal fortsette å kunne jobbe for at de som er gründere, de som jobber med det, skal kunne få fortsette å holde på med det, og kanskje bli enda flere i tida fremover. Det håper jeg virkelig, fordi det er viktig. Og så er det sånn at jeg har vært ombudsmann hele mitt politiske virke, snart 30 år som politiker, på forskjellige nivåer i politikken, alt fra kommune til fylke og Stortinget, og nå som statsråd. Og det betyr at den rollen jeg er opptatt av å fortsatt ta vare på som statsråd, å reise rundt, treffe folk, få innspill fra næringen, få innspill fra folk, og hvordan det er å drive landbruket, det er jeg veldig opptatt av at jeg skal få fortsette å gjøre, og det vil jeg gjøre mye av fremover, fordi det er viktig som landbruk som minister. Og så er jeg utrolig glad for at Hanne sier ja til å fortsette å være her. Hun har mye kompetanse, som jeg kommer til å få god nytte av fremover. Og i tillegg så er selvfølgelig også som landbruks- og matminister så også forbrukerperspektiv viktig. Det er mange forbrukere som er opptatt av priser og andre ting, og det er ting som helt sikkert kommer til å møte fremover. Men jeg har også lyst til å takke deg for den enorme jobben du har gjort, Jon Geir. Og jeg gleder meg til å fortsette det, og forhåpentligvis videreutvikle det. Og så håper jeg at jeg skal fortsette å være en landbruks- og matminister for hele befolkningen og for næringen, og inviterer også organisasjonene, som jeg vet er veldig flinke i dette området her, og gleder meg til å jobbe med embedsverket, som jeg har skjønt at det er kjempeflinke, og det blir morsomt å få lov å jobbe sammen med. Så tusen hjertelig takk for jobben du har gjort, Jungbjerg, og masse lykke til videre i den nye jobben. Og så må du få en blomst. Yes. Takk for det. Takk for det. Takk for det. Takk for nå. Takk for nå. Takk for nå. Jeg tror du skal prøve å prøve sitt i stolen. Kan du prøve å sitte med at du svarer på noe spørsmål? Ja.
Dette blir jo litt sånn ad hoc, dere. Vi har ikke noe liste selvfølgelig her nå, men vi kan jo... Jeg skal prøve å fange opp... der telefoniske spørsmål og T4. Kom igjen, Skål. Ja, Bård Hoksrud, kan Norge ha en landbruksminister som nøtter å spise ting som har vokst ned I bakken? Nå dette en liten periode, og som du ser, jeg glad I mat, så jeg kommer sikkert å spise ting som har vokst ned I bakken, på samme måte som jeg spiser mye av det som har vokst oppå bakken. Og derfor ser jeg veldig frem til å jobbe med dette her, og få mange gode innspill, og møte masse mennesker som jobber med dette hver dag, og sørge for at vi har gode, flotte norske produkter med kjempegod kvalitet. Ja, der var det P4 som ville ha noen spørsmål, eller? Jeg tenkte først og fremst enkelt enn du, men jeg kan jo spørre deg, Aksel, hva blir det viktigste for deg? Hva du mest opptatt av? Som jeg sier, at jeg opptatt av å fortsette å være ombudsrollen og ta den på alvor. Men så det jo sånn at det mange saker, som jeg sa, det å få folk som vil være I næringen, det å få sats I næringen, det ser man nå, det positivitet, det investeringsvilje, og det jeg opptatt av skal fortsette, og så tror jeg nå at jeg skal bruke tida på å sette meg enda mer inn I alle sakene, og gleder meg til det nå. Gjelder det for alle detaljene I jordbruksoppgjøret? Ja, selvfølgelig. Det viktig for en landbruks- og matminister å kjenne til dette her. Men som sagt, jeg vet at her et kjempegodt embedsverk, så jeg sikkert kommer til å få veldig god hjelp til å gjøre det. Og jeg en veldig dyktig statssekretær som jeg har med meg og fått en god politisk rådgiver. Så jeg gleder meg til å jobbe med dette fremover. Viden kjent for å kjøre vannskuter når det blir å se I traktoren. Ja, det som jeg sier at jeg ønsker å være ombudsmann, jeg ønsker å være ute og treffe folk, så det kan nok ikke se bort fra at det går ganske kjapt før jeg skal ut og treffe noen. Jeg vært glad I biler, jeg glad I ting som man kan kjøre med, så det å få lov å kjøre traktor, det kan bli spennende, så det skal ikke se bort fra at det kan skje, men det får vi se. Hva tilknytningen til jordbruket eller landbruket fra før? Har du noe som helst erfaring? Har du hatt løft på hendene? Jeg har I hvert fall hatt litt mørkt på hendene, men det klart, jeg jo ikke fra en bondegård, men jeg har familie som har bodd på gård, og som har hatt gård, og så videre, så jeg kjenner litt til det, men jeg har vært mange år I dagligvarebransjen, og det et område hvor landbruket viktig, og dette med forbrukerbiten, dette med matkvalitet, matvarer og så videre, jo ting som viktig I dagligvarebransjen. Så jeg kjenner jo til det fra den siden, og derfor gleder jeg meg til å få lov å jobbe med dette her, for det handler om landbruk, og det handler om mat, og det morsomt, og jeg gleder meg til å få lov å jobbe med det. Da kan vel dieten din sprekke etter hvert, det skummelt departement for maten man får. Jeg har skjønt at det veldig mye herlig mat man får når man reiser rundt, og det gleder jeg meg selvfølgelig til, men det betyr bare at man må trene enda litt mer og gjøre litt andre ting da. Da tror jeg vi tar en runde 1-1, og da har vi to som har meldt seg, og da du var først ute, Bård, så hvis... Kan jeg få et bilde? Hvis vi tar, ja, hvis dere ferdige med bildene, så skal dere være enkelt. Men Bård Hoksrud, gratulerer med noe. Tusen takk for det. Hva forholdstallet I mørkeproduksjonen? Jeg tror at jeg skal være forsiktig med å gå inn I dette her nå, for jeg skjønner at vi gjerne behøver å sette meg på første dag. Men jeg jo akkurat kommet til jobben, og det derfor jeg skal bruke tiden nå godt på det. Og glede meg til å jobbe med å sette meg ordentlig inn I dette her. Og så dette en kjempespennende næring, og det gjort mye fra regjeringens side. Jeg skal fortsette å følge det som regjeringen, så jeg veldig glad for det. Men hvor mye matjord I Norge I prosent av arealet, det vet du. Men jeg vil ikke, fordi hvis jeg ikke kommer med en prosent her, så tar du og så kommer du tilbake og sier noe, så tok du ikke det. Det ferdig med kaos, eller skal du... Nå skal jeg sette meg godt inn I dette her, og... Ja. Da skal jeg ikke spørre deg om svakheten I kanaliseringspolitikken heller, da. Men du, Bård, det et tema som vi må snakke om, det ble nevnt på pressekonferansen også. For noen år tilbake så vedtok du et forelegg for sekskjøp I utlandet. Det denne saken nå som har forhindret deg fra å være statsråd så lenge? Hva tenker du om at du nå får denne jobben? Jeg har vært åpen om dette. Det har vært åpent kjent, eller det har vært godt kjent. Familien min og kona har tilgitt meg. Jeg har stått tidlig to ganger etterpå velgerne I Telemark. Jeg håper at det mulig å gå videre. Det håper jeg at det har statsministeren sagt. Og det jeg veldig glad for. Du ferdig med saken? Jeg har gjort opp for meg og håper det, og jeg opptatt nå å gjøre jobben som landbruks- og matminister, og jeg håper at med den lange politiske erfaringen her, det så viktig å ha med seg, det å ha lang politisk erfaring, det å kjenne det politiske, hvordan man jobber for å få gjennom sakene sine.
Det skjer bare en gang. Det var ingen som så på noe kjedelig. Ja. Ja, det ble bra. Den er på riktig. Ja, riktig farge. Mangler pinnen. Nei, men hvit skjorte for å få rett lys. Det var bare derfor. Søtan også kommer til å kjenne hvem det er. Det er bra. 5-6 timer. Ja, ja, så. Ok, da. Ja, så skal du stå der. Du skal følge den fra døra. Ja, men så er det forstånd. Men jeg kommer jeg til å møte ham der, ikke sant? Det betyr at ja, så står sånn, da. Så går de i kanskje, jeg vet ikke. Så går litt bak, så vi kan gå litt bak. Det hadde vært veldig fint om, om det hadde blitt enige på forhånd, hvordan de... Ja, det veldig greit. Det ikke gå i sånn vei. Ja. Når de ferdige der. Er det best at de står mot å gjøre noe som der? Det beste er egentlig at de står her med den bakgrunnen. Ja, ja. Altså, da burde vi faktisk gå... Altså, hvis fotografen står her, da. Og så følger vi på bortover. Ja. Vi ser det kommer nærmere her. Ja. Det kan være. Og så flytter vi bare bortover i den rekkefølgen som er nå, når vi går bak. Ja. Da kan vi jo, da kan vi for så vidt gå sånn. Ja, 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 det er det beste. Så går jeg inn på. Ja. Ja, jeg vet, jeg tenkte det var linselus. Skal vi se, hva er det vi får av fargetemperatur? Har dere målt, eller? Det ligger på sånn 4-3, ja, men det er fordi jeg har litt annerledes enn de to kameraene. Ja, det ligger 4, litt lavere her. 4-2 ser greit ut. Ja. Ja, det går bra. Det går bra. Da har jeg stilt lampa på cirka det. Nei, du, har du lyd og bilde? Nå har jeg en på bak på ryggen og klarer du skal se. Det ser greit ut. Hva sier du? Hva sier du? Jeg har lyd, men du må se om du har lydinnslag hos deg. Ja, det er fint det. Ja, ja, ja. Ok, greit det. Ja, ja, ja. Ja, ja, Det er ganske mange enheter i drift her, ja, når, det, når alle er oppe her, pluss nede, så er det en... Heldigvis var det bare sånn kjapt driv, og så var det... Mm. Vet ikke hvordan det går med våre spiser og stringer fra live-en. Mm.
tenkt litt grann her. Har du tenkt å organisere noe her da? At vi møtes her, og så går da den nye bak, for da får vi alle. Ja, ikke sant? Altså at de møtes og står her sammen, og så at de går bak. Ikke sant? Så får du litt sånn visuelt bedre filmer også. Er det bedre at man får den bak med en gang? At de kommer bak med en gang? Ja, at de står der. Ja, det går også greit. Så kan vi lene oss ut her, ikke sant? Ja, avtale det med folka hans i så fall. Ja, vi burde avtale så, unnskyld. Jeg hører deg, Knut Erik. Hva sa dere ville helst baklegge? Altså, det er kanskje best om de står bak der, det er mer visuelt, men altså, jeg vet ikke hvorvidt da de hilser her. Og så, hvis da avtroppene tar han med rundt, hvis Solvik Olsen tar med rundt, og så står vi... Hilser bak bordet med en gang. Ja, de må hilse på embedsverket og politikere på veien, men selve seansen mellom dem kan jo skje der. Ja, ok. Men da, skal stå her, ikke sant? Hvis Solvik Olsen står bak der og venter bak der, da. Det kan man prøve på å gjøre det der. Ja. Men jeg ser en stol der, for at ikke, altså, ja. Over dette så skjer rett bak stolen, at stolen kanskje settes til siden. Det kan vi sette litt til siden. Ja. Det blir veldig rart, altså, blir bildet bare skjært med den stolen i forgrunnen. Over den stolen. Ja. Sånn, ja. Sånn, Ketil kommer inn, tror jeg, her ennå så lenge. Vi får se. Ja. Jeg ligger på 4-2 her, på cirka, ja. I forhold til operatur. Takket nei til renominasjon til Stortinget. Planen var da egentlig at de skulle reise til USA. Så fikk han lov til å bli statsråd i 4 år da de kom i regjering. Ved valget for 1 år siden, da de borgerlige partiene beholdt makten, så ble han enige om at han skulle få fortsette en stund til, inntil yrkesmulighetene åpnet seg for henne. Og det har de nå gjort, og derfor reiser Ketil Solvik-Olsen med til USA. Han har imidlertid gjort det helt klart at dette ikke er noe farvel til norsk politikk. Snarere tvert imot, for Ketil Solvik-Olsen, han sa på direkte spørsmål i går at han kan fortsette som nestleder dersom partiet hans ønsker det. Han utelukket slett ikke et comeback i rikspolitikken, og han utelukket faktisk heller ikke at han kan være en fremtidig partileder den dagen Siv Jensen går av. Så hørte vi jo også i dag at statsminister Erna Solberg si at dette er ikke et farvel, det er snarere et velkommen tilbake, var ordene Erna Solberg brukte da hun takket av Ketil Solvik-Olsen som pressekonferanse her tidligere i dag. Og det er jo et ganske tydelig signal om at også Erna Solberg har døra stående åpen for Solvik-Olsen som han ønsker å vende tilbake i Norge. Det är så att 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 det är
skal komme hit, det jo på grunn av ikke alle, så har jo da Sorge Olsen vært en av de statsrådene som sitter på meg. Nærmere å kunne bli en fremtidig partileder i Fremskrittspartiet. Men det har også du, Ketil Solvik-Olsen, gjort når Erna Solberg i dag sier at det er ikke et farvel til deg som statsråd, det er snarere et velkommen tilbake etter et pauseår i USA. Det synes jeg er litt smigrende å høre fra en statsminister. Jeg har jo signalisert også at jeg ikke anser meg ferdig med norsk politikk. Jeg ønsker å være med og bidra på ulike måter på det laget som Fremskrittspartiet har, og gjerne i det regjeringsarbeidet som skjer for å styre landet vårt. Men hva tenker du da når statsministeren ønsker deg velkommen tilbake? Det betyr at du står en statsråddør åpen dersom du vil gjøre comeback i regjeringen etter et år i USA? Jeg tar det som et tegn på at samarbeidet mellom oss har fungert bra, at hun føler jeg har levert godt i forhold til den regjeringsplattformen vi er innvalgt på. Så tror jeg ingen av oss skal ta for gitt at det er stoler som står ledige. Det er mange statsråder som gjør alle statsrådene gjør en fantastisk jobb. Det er ingen som bare skal bli tippet ut selv om andre kommer tilbake. Men det at jeg kan få være med på en eller annen måte og bidra inn i det arbeidet som regjeringen gjør, det tar jeg som en invitasjon til, og det kommer jeg til å benytte meg av. Hva er du mest stolt av det du har fått til i de 5 årene du har vært samferdselsminister? Kanskje det jeg mest stolt av er faktisk at Fremskrittspartiet sitter i regjering, det at vi fikk til et samarbeid på borgerlig side som veldig mange trodde aldri ville kunne skje. Det at vi ble gjenvalgt, og at vi har fått Venstre inn i regjering, og at det fungerer bra. Som samferdselsminister så er det gjerne egentlig alle reformene vi har gjennomført som nå begynner å vise resultat, som sparer bilisterne innbyggerne for mye skattepenger, som gjør at vi får mer infrastruktur. Men gjerne også det vi har fått til på miljø, trafikksikkerhet og på teknologi, gjør at folk får en bedre og tryggere hverdag. I går så sa du, da du kom ut fra budsjettkonferansen, at der du kanskje håpet at Jon Georg Dale får litt større gjennomslag enn deg, det er å redusere bompengeandelen. Når dere laget budsjettet for neste år, har du gitt han noe drahjelp i forhandlingen underveis? Det blir et enda bedre veibudsjett enn noen ganger tidligere. Vi fortsetter å bevilge penger til å redusere bomtakstene på over 40 veiprosjekt. Det er jo noe vi har fått til fordi FRP sitter i regjering. Samtidig så er det ingen tvil om at det der er for mange bomstasjoner ennå. Fremskrittspartiet er alene om å ville kjempe for å redusere det, og det er en oppoverbakke. Men i regjering får vi faktisk være gjennomslagende om at det så de opposisjonene bare ikke. Din etterfølger, Jon Georg Dale, tidligere statssekretær for deg, tidligere statssekretær i Finansdepartementet og tidligere landbruksminister før han om få minutter kommer inn døra her i Samferdselsdepartementet. Hvordan vil du beskrive ham? Han er en fantastisk hyggelig fyr, ekstremt jovial, sosial, veldig flink med mennesker. Det trenger du når du har en stilling som dette. Han er også veldig smart, strategisk, og han får raskt et godt øyeblikk. Han stoler på folk, og det tror jeg er gode egenskaper som gjør at han også vil kunne være en veldig god samferdselsminister. Hva tenker du om at både
hans navn og ditt navn også nevnes I spekulationer om fremtidige lederkabaler den dagen Siv Jensen gir seg som FRP-leder. Det for så vidt hyggelig å bli nevnt, for det viser jo at folk setter pris på den jobben vi har gjort. Men jeg har ingen behov for å nå begynne en konkurranse mellom personer. Jeg synes Siv gjør en fantastisk god jobb. Og hvis den I fremtiden skal endre på den lederkabalen som så tenker jeg at det en diskusjon vi tar da. Ja, da får vi beskjed om at den nye statsråden på vei inn her på samferdselsministerens kontor, og da skal Gette Solvik-Olsen få forberede seg på å ta imot Jon Georg Dale, som hvert øyeblikk runder Jeg tror det kommer til å være statssekretærer som står her, og så står jeg her borte, var det sånn? Som da skal gjøre seg klar til det aller siste oppdraget som statsråd får stemme på når han skal overlevere nøkkelen til Nå var det veldig tungt her inne. I hyllene, mener jeg. Hva kan du si om den bilen du har bak deg da? Jeg har faktisk hatt rundt 1050 modellbiler av den størrelsen spredt rundt I hele departementet. Det litt av det å gjøre det til sitt eget. Nå står det en igjen. Den skal vi la Jon Georg få overta som et minne og en kontinuitet over den jobben vi har gjort og skal gjøre videre. Du sa I går at du skulle prøve å pakke ned alle I løpet av natten. Fikk du plass I pappkassene? Vi har pakket veldig mye pappkasser, og vi måtte hente litt mer I morges, men vi ferdig. Så nå det klart for nye poster. Og da kommer den påtroppende statsråden, Jon Georg Dale, inn dørene her. Velkommen til gass. Takk, takk. Det fantastisk kjekt å se at du kommer tilbake igjen. Du har jo vært her I ett år som statssekretær, så du kjenner departementet og du kjenner mange av folkene. Og det tror jeg også gjør at du ekstra godt egnet til å kunne overta stafetten som samferdselsminister. Jeg vil påstå deg den kuleste jobben I regjering. Men du kjenner jo regjeringskollegi fra før, og du vet at det et ekstremt godt sted å være med på laget. Det å ha fått våre samferdselsminister og våre utrolig spennende. Det å komme inn her med FRP I regjering for første gang, det å ikke ha noen å spille på med erfaring fra tidligere, det var med ja, stor energi, men også stor nysgjerrighet og litt spenthet I kroppen vi kom her. Og jeg tror nok det også hjelper for embedsverket, men det å så se hvordan det har utviklet seg, hvordan vi har gått fra å ta og føle på hverandre til å faktisk jobbe ekstremt godt sammen, både den politiske ledelsen her, men også å kunne spille på embedsverket på en god måte, sånn at vi får gode beslutninger, har gode prosesser og får gjort gode vedtak. Og det å få sette det ut I livet, I det omfanget vi har, det vel egentlig det jeg mest stolt av. Det å reformere litt av en sektor, det prøver mange kanskje. Det å ha gjort det både på vei, på jernbane, innenfor kyst, holde på med det teknologiløftet som nå skjer, det jeg veldig stolt av. Så til deg som statssekretæren dine, du får tre utrolig dyktige folk, to FRP'er og en Høyre. De kan du stole fullt og helt på, og jeg veldig trygg på at dere vil være et godt lag videre. De som har vært her, og fortsatt her fra embedsverket, ekspedisjonssjefene, du har høykompetente folk som kommer til å gi deg masse faglige råd og innspill og motstand, men når dere tar en beslutning, så blir det iverksatt. Nå ser vi allerede resultatene av veireformen vår med nye veier. Det sparer oss for penger, vi bygger mer, og I statens veivesen så får han de samme effektene på OPS. Jeg fikk masse kjeft underveis, men nå det den kjeften har stillet, for nå ser han resultatene og prøver alle å være med tæren for det. Det skjer mye spennende på jernbane. Denne regjeringen klarer å redusere utslippene fra veitransport. Vi klarer å øke antall reisende med kollektivtransport. Vi får opp med volumen på gods på jernbane og på kjøl. Det det verdt å glede seg over. For det betyr noe for trafikksikkerhet, og det betyr noe for miljø. Kanskje trafikksikkerhet noe av det vi kan være aller mest stolte av. Vi altså det tryggeste landet I verden å ferdes I trafikken.
Det er ikke noe som gitt seg selv. Det er noe som mange har jobbet for over lang tid, og som høster gevinsterne av. Men med den politikken vi har ført, så må gå med forsterkere. Jeg stoler på at du tar den med videre. Så hadde vi en samling i Arendal, der vi fikk vise frem det som skjer på teknologisiden i de ulike statlige etatene. Og jeg vet at du er også glad i teknologi. Det er det som kommer til å forme fremtiden mest av det vi holder på med. Du kommer til å møte et departement og statlige etater som vil være med å drive teknologiutviklingen videre, som ikke vil oppleve som en brems på noen måte, men som tvert imot vil være med å se hvordan kan vi gjøre landet til et bedre sted og involvere næringsliv. Og det er nettopp det som vi som FRP-er har vært veldig stolt av, å ha en effektiv stat med et godt embedsverk med lite byråkrati, som kan støtte opp om privatlivet, som kan støtte opp om næringslivet, som gjør at det blir et bedre sted for alle. Jeg kjenner deg så godt at når jeg nå reiser videre på min ferd, så vet jeg at departementet er de beste henne. Jeg ønsker deg særdeles aktivitet. Takk skal du ha. Det er vanskelig å vite hva den skal begynne egentlig når den skal beskrive de gjerning i samferdselsdepartementet. Vi kom jo inn denne døra i lag for snart 5 år siden. Var fryktelig spent på hvor det skulle gå, og startet jo da på reformene på samferdselssektoren. Jeg forsvann raskt ut. Du har jo gjennomført i et tempo som er helt unikt, reformert en hel sektor. Og vi har gjort det, og du har gjort det samtidig som en har øka investeringene. Så det har altså pågått en storstilt utbygging av infrastrukturen mens den er reformert. Det er ikke så mange sektorer som klarer det under de leying har fått til det. Og det gjør at jeg i dag ikke bare føler at jeg skal hoppe etter Wirkola, men hoppe etter fallskjermen. Og det blir en krevende øvelse, for vi skal ha store leveranser på dette også i årene fremover. Men vi skal også gjøre det på en måte som gjør at vi får mer igjen for pengene. Og hvis vi får til det, så bygger vi altså landet vårt tettere ihop. Vi styrker grunnlaget for næringslivet. Vi bedrer personreisene til folk. Vi er det enklere å komme til og fra jobb. Og vi kan få til en teknologisering av hele sektoren som gjør hverdagen enklere for folk flest. Og det gjør at det er med en viss ærefrykt jeg overtek jobben etter deg. Jeg tror du vil stå igjen når historien skrives som en av de mest effektive samferdselsministrene dette landet har hatt. Og jeg skal prøve så godt jeg kan å nå fylle ut skoene dine på et slags vis. Og så er jeg jo dessverre helt sikker på at jeg også kommer til å få noen gode råd på veien, enten du er her eller i USA. Og det er jo en av de tingene som jeg synes er fantastisk når du nå velger å takke av for dine gang. Du så tydelig signaliserer at du også har tenkt å være med i forsettelsen. Vi i FRP trenger deg, og den jobben du har gjort her er vi alle ekstremt stolte av. Så tusen takk for fantastisk arbeid. Lykke til i USA. Jeg kommer til å sakne også sykkelturene som vi har hatt privat. Der har jeg fått noen gode tips som jeg skal forhåpentligvis ta med meg de kommende årene. Takk for ditt arbeid. Bare hyggelig. Jeg har blomster. Og kort. Med dette kortet her så er departementet ditt. Da har du adgang til alt som trengs. Og jeg er sikker på at du vil benytte deg anledningen til å jobbe sent og tidlig for å sørge for at beslutninger tas og gjennomføres. Og så får vi satt med sette pris på at du kommer. Så får du blomster til å pynte opp. Jeg kan også anbefale at nå har jeg latt en av 1050 modellbiler stå igjen. Jeg vet du har en til. Du fikk en rød Dodge Viper RT10 når du sluttet her for 4 år siden. Den var faktisk blå, for du ville gi meg en her. Den var blå. Ja. Men da har du 2. Jeg håper du blir her så lenge at vi gjerne ikke trenger å gi en 3. til deg. Men det husker jeg ikke vi holder på med. Der står også en modelljernbane igjen her. Og du vil finne modellfly og modellbåde, sånn at du hele veien minnes om hva som er der ute, og hvorfor vi tjener landet på den måten vi gjør. Så håper jeg også at vi kan utfordre hverandre til å ta et sykkelrøyte i løpet av neste høst, sånn at jeg får se at du ikke sitter for mye på bagen når du er her, men at du fortsatt er ute og tester asfalten, og det er ingen måte som er bedre å teste asfalt på enn å gjøre det på 2 hjul. Tusen takk for det, Ketil. God tur.
ta vare på de som har vært med og offret mye for at du kunne ha gjort din jobben alle de sårene vi bak oss. Vi vet at det krever sitt, og jeg unner deg god ferie, og ikke minst ta vare på kona og ungene, det er først en av dem. Tusen takk. Dette er til alle ektefelle og barn som sitter litt for mye hjemme mens vi får lov til å gjøre det vi elsker. Vi gjør det for en god sak. Her er ditt sted. Jeg håper det trives. Det ser lovende ut. Takk for nå. Hvis du kan prøve å sitte i stolen, så får du se om det er stor forskjell på den og den forrige. Om man tåler meg, er det det du mener? Noen år i Landbruksdepartementet gjør noe med kroppsfasongen, du er rett i det. God komfort i stolen her, kan togpassasjerene vente seg like god komfort i togsettene fremover? Det er jo i hvert fall slik at vi i de siste årene både bygd ut massivt jernbane, vi forbedrer togtilbudet, det går langt flere tog, og det er fordi at vi får flere folk over, og vi skal fortsette å utvikle jernbane også årene som kommer. Hva tror du blir de største utfordringene fremover? Det blir å fylle opp den ambisiøse nasjonale transportplanen vi har laget. Det vil kreve klare prioriteringer, og det vil kreve at vi får mer igjen for pengene. Det betyr at alle de fantastiske veiprosjekter, jernbaneprosjekter langs kysten og i teknologien vi skal realisere, de må vi jobbe med kostnadene på, sånn at vi får bygge mest mulig infrastruktur for de pengene vi har til rådighet. Jon Georg Dahle, du har nå overtatt ansvaret for et departement som har et stort planverk, som jeg vet at en nasjonal transportplan for de neste 12 årene. Kommer du til å klare å oppfylle alle løftene som din forgjenger har gitt gjennom det vedtaket Stortinget har gjort? Vi har klare ambisjoner om å fortsette å levere på samferdselsområdet. Noen områdeprosjekt er allerede klar. Vi kommer til å fortsette å bygge ut dem. Andre prosjekt må man prioritere planlegging på. Vi skal nå målene som vi har satt oss i Nasjonal transportplan. Det vil ta tid å bygge oss gradvis opp dit. Men infrastruktursatsingen som vi har gjennomført i de 5 årene som Ketil har styrt her, det er en viktig leveranse for oss for å sørge for at folk kan bo og virke og arbeide rundt om i hele landet, og derfor kommer vi til å fortsette satsingen på det. Når kommer dere til å klare å gjennomføre full utbygging av intercity-triangelet, det ytre triangelet? Ja, det er fint med alle detaljspørsmål, og det er en av de tingene jeg gleder meg til nå, det er å få fullstendig oversikt før jeg svarer deg på det. Jeg er helt sikker på at de planene som er lagt både av departementet og av Stortinget gjennom behandling av Nasjonal transportplan er vårt mål å nå, så fort som mulig. Men det er klart at kostnadene på det er formidable, så vi må fortsette jobbe for å få mer for pengene. Jon Georg, bør Erna hente Ketil tilbake ved første anledning og håper han fortsetter som FAP-nestleder også i USA? Jeg overleter til Erna Solberg og bestemmer hvem som skal sitte i regjeringen. Hittil har vi gjort veldig kloke valg, det kommer vi til å gjøre i fortsettelsen også. Og så er det opp til sentralstyret å avklare hvordan vi håndterer Ketil nå, men jeg er helt sikker på at han er i stand til å gjøre den jobben vi sentralstyret vil. Men hva tenker du om at Erna Solberg, da hun takket av forgjengeren din her i departementet, sa at dette er ikke et farvel, men det er et velkommen tilbake? Ja, det synes jeg er et fantastisk fint signal. Ketil er vår en strålende samferdselsminister, han er vår en fantastisk nestleder i Fremskrittspartiet, og vi trenger slike folk, ikke bare i FRP, men i norsk politikk. Og at statsministeren signaliserer at døra er åpen, det synes jeg er et viktig bidrag for å vise at Ketil også har mulighet i året som kommer. Dahle, et ja og nei spørsmål. Er bompenger en del av denne regjeringens politikk? Ja. Ja, så da betyr det at den lovnaden FRP gikk til valg på når det gikk inn i regjering om å bli kvitt bompenger, den er nå lagt død. Her styres det videre. Og se på bompengefinansiering. Ja, det skulle jeg kunne svare like klart på, men det kan vi naturligvis ikke. Vi er hele tiden, vi jobber for å få ned bompengeandelen. FRP har ikke flertall på Stortinget for å avvikle bompenger. Det har vi erkjent også i den regjeringsplattformen vi har. Derfor gjennomfører vi en bompengereform. Derfor har vi betalt ut flere bompengeprosjekt for å få vekk en del av bompengene. Men her kommer til å være bompenger i Norge også i årene fremover. Fordi det er bredt lokalpolitisk forankret. Og fordi at Stortinget mener at det skal være. Men der, altså, det dras altså inn 10 milliarder i året. I NTP-en som vi snakket om, så skal det hensyn 131 milliarder i bompenger. Er du komfortabel med det? Det er de vedtakene som kommer ut av den stortingsbehandlingen som er vår under nasjonalt transportplan. Vi forholder oss til stortingsvedtak. Jeg som FRP-mann skulle gjerne gjort mer for å få ned bompengene. Men derfor gjør vi også andre ting på bilavgiftene. Som nå gjør at vi tross alt for eksempel bygger mer vei.
enn vi tek inn I avgifter. Det aldri før sett under noen annen regjering, og det satsingen som vi skal fortsette med. Din foregjenger, Ketil Solvik Olsen, sa da han forlot kontoret at en av de tingene han skulle ønske han hadde fått gjort mer på, var å redusere bompengeandelen. Kommer du til å lykkes I større grad enn han har gjort? Det får vi gjøre opp status på om noen år, men jeg kan love at på samme måte som Ketil, så det hele tiden, han ville hele tiden ligge langt frem I panna på meg. Ganske enkelt fordi at FRP klare ambisjoner om at vi ikke skal betale mer enn vi trenger om på vei, og det gjør jo også at hvis vi greier å redusere kostnadene per meter vei vi bygger, så kan vi også redusere bompengeandelen. Og derfor altså svaret å fortsette å jobbe med å få ned kostnader I transportsektoren. Da kan vi bygge mer, vi kan bygge billigere, og vi kan med det også oppnå lavere bompenger. Betyr det at det blir mindre bompenger med deg som statsråd med forgjengen? Jeg skal ikke konkludere på det, men jeg kommer til å jobbe med utgangspunkt I at hvis vi får ned kostnadene på det å drive gjennom infrastrukturprosjekter, så gir det også grunnlag for at bompengene kan være lavere. Og det et klar ambisjon fra min side. Og så skal vi forholde oss til det vedtaket også Stortinget har gjort på dette. NTP ligger med klare føringer på hvor stor bompengeandelen skal være I ulike prosjekt. Og vi har ikke flertall på Stortinget for FRP's linje. I regjering har vi vist at vi likevel klarer å redusere bompengene. Ganske enkelt gjennom å gjennomføre en bompengereform. Vi skal fortsette å se om det mulig å få ned de ytterligere. Ketil har overlatt et bompengeopprør blant annet på Nord-Jæren. Hva din plan for å roe gemyttene? Det ikke å overlatt noe bompengeopprør. Jeg har sett at det store diskusjoner om bompenger på Nord-Jæren. Så tusener I demonstrasjoner og drapstrusler mot folkevalgte ikke et opprør? Jo, men jeg har jo sagt at Ketil ikke etterlatt seg det. Det altså bompenger som også lokalt forankret.